Jeg har en tvillingbror som heter Anders, så vi to har jo alltid hengt sammen. Vi bodde litt utenfor på landet i Drøbak, litt utenfor Drøbak. Så hvis vi skulle noen sted, så måtte vi sykle. Og vi likte å være ute sammen, og da bare begynte vi. Fikk jo sykkel når, jeg vet ikke, 3 år, et eller annet der. Jeg bare syntes det var morsomt. Putta sånn pappplate inn i eikene sånn at det lagde motorsykkellyd, og så dura vi rundt hjemme da. Så har vi vært sosiale, prøvd å henge med rundt på stranda og alt mulig, og da var det sykkel som gjaldt, så begynte man etter hvert å skjønne at det er litt ålreit den sykkelturen man har ned til stranda. Og egentlig så var det vel, vi var terrengsyklister da, satsa verdenscup terreng, og det var, vi hadde ikke noen plan med det heller, det var bare vi tok år for år, og plutselig fikk man muligheten på landslaget. Men så var det, vi kalte oss bare syklister, vi syntes det var gøy å sykle sykkelgross og landevei også. Bare, det var bare balla på seg. Vi er bare en som syklister uten noe plan, men veldig fornøyd med å sykle på UNX. Ja, du sa det i start, Kristian, det er 5000 euro som er på toppen, men Tobias Salland Johannesen vinner den innlagte spurten på toppen av Tourmalet. Den vil vi... Kom igjen da, ja, inn i historiebøkene der. Den statistikken tar vi gjerne. Man føler seg som en sånn liten... en ingenting i sykkelsporten. Det er jo så svært, og så plutselig er man der. Jeg skal sykle Touren. Ja, det føltes bare sinnssykt rart, men sinnssykt kult da. Det er jo show, og masse folk, og... Vi hadde jo målet om etappseier, samme som vi har i år. De første etappene var... Det var surrealistisk å være der, så man hadde litt høye skuldre og følte sånn, fader, vi har ingenting her å gjøre. Datta på første harde etappe og tenkte sånn, åh, dette blir seit. Men så kom beina litt, og jeg husker ikke hvilken etappe det var. Alt går i sur for meg da, men en av de fjelletappene så kom jeg med i bruddet. Kjente at jeg hadde gode bein. Følte ikke noe press, bare koste meg på sykkelen. Altså, det var den Tourmalet-etappen. Jeg tror ikke det er sånn at Uno X som lag står og faller på de 5000 euroene der. Der har Ole Robert Reitan og resten av den bedriften sørget for at de har gode kår fremover. Men det er sikkert en og annen massør og mekaniker i Uno X som kunne tenke seg å få litt grann i en sånn premiepott som skal deles til slutt. Ja, men jeg må smelle til nå, for jeg ser at de skal gjennom den lille utskjæringen i fjellet, og det er toppen, så det er noe med å komme over den først, så det bør han, den lille spurten, burde han prøve å få til. Ja, Tobias. Kommer frem der. Kom igjen, Tobias. Så ja, og det er mulig å komme først over her. Jeg husker at de snakket om i bussen at det var litt prestisje å være først over Tourmalet, for jeg tror det var høyeste punktet i Touren det året. Ja da, og så ikke la deg forstyrre Guerreiro, som har... Oi, det er nesten, det er så bra! Kom igjen! Kranglet litt med en portugiser for å komme først over streken der. Fingler av gårde, 5000 euro! Vi er rett inn i historiebøkene med Tobias Halland Johansen. For 85. gang over Tourmalet, så er det nordmann som er først. Ja, det er bra det at de gir en skulder og tar igjen og kjefter på. Det er null respekt. Det er herlig. Nedover mot siste stigning så begynner man å skjønne at fader, vi kjemper om seieren denne etappen her. Jeg tenker alltid at jeg vinner. Jeg har aldri drømt at jeg taper. Så jeg satt liksom med følelsen at fader, jeg har muligheten. Men så kom jo Pogacar og Vingegaard opp på slutten der. Slovenske Tadej Pogacar, han klarte ikke å bli med Vingegaard til Lagans i går, men opp til Kotere Kambask. Så er han tilbake og vinner denne etappen, hans 10. etappeseier. Og sekundene, de tikker og går for Vingegaard. Det er så seit opp der, det er over 20 sekunder. Og nå venter vi på Tobias Halland Johansen. Vi får glede oss til mot Tobias Halland Johansen for en etappe han har. Da var han, det er en strålende etappe av Tobias Halland Johansen. Med nordmenn der oppe også. Blir nummer 3 på denne siste etappen i Pyreneene.
for Uno X i sin Tour de France-debut. Men så kjørte nok de ifra, og jeg ble tre. Men det føltes litt som en seier. Føltes som jeg vant bruddet den dagen. Jeg var først av de som lå i bruddet den dagen, og da skjønte man at vi har noe her å gjøre. Jeg tror det skapte en god følelse for laget, og etter det så... Vi var topp 10 på veldig mange etapper. Søren, Abra, Kristoff. Vi hadde en hel gjeng som presterte. Og jeg også fikk til et par gode resultater i fjellene videre. Men vi manglet den etappseieren som vi skal ta i år. Vi en gjeng kompiser. Det jo de gutta jeg henger med når jeg ikke sykler også. Så man unner hverandre ekstremt mye. Og vi har... en flat struktur da, inn i toren. Vi skal bare ha den etappseieren, og det ikke nøye hvem som tar den. Så hvis du som syklist ikke har lyst til å dra til toren, da det noe rart, for det er nesten større enn VM for oss. Anders, da, tvillingbroren min, vi har trent alt sammen, så jeg føler at det litt felles prosjekt det vi driver med. Om det hadde vært han eller meg i toren, så tror jeg begge føler at vi med. Det er det største, så er det en sinnssykt god følelse å få være med på, og så det et blodslitt også, altså, man er litt nervøs også, for det er ikke gitt at man kommer seg gjennom. For det er noe av det hardeste man kan gjøre, tror jeg, som person, det å dra seg gjennom Tour de France, men det er det vi liker. Hadde litt vondt, og den følelsen av fullføre i fjor var helt fantastisk, så jeg håper jeg gjør det igjen.